Hei! Da Merete her, jeg tenkte jeg skulle vise dere en tre-fire ting på ett og samme strikketøy, og det er litt gøy. Det er ikke så ofte jeg får gjort, rett og slett fordi at jeg ikke tar meg tid til det. Men nå har jeg lyst til å vise dere. Først skal jeg vise dere et triks når du strikker fletter, og det er sikkert mange av dere som har det triks, kan det triks allerede, men for de av dere som er nye til fletter, så kan det være kjekt. Så skal jeg vise dere hvordan dere lager en veldig sånn fin rund kant på enden, når du strikker flatt, sånn som jeg gjør her, for dette her skal bli en genser som skal ha splitt i siden, og da har jeg valgt å strikke, eller det må du nesten, hvis ikke du skal klippe og sy, men det vil ikke jeg, da må du strikke flatt frem til du strikker forstykke og bakstykke sammen, så den her skal nå strikkes en runde til, og så skal jeg strikke en bakside, så skal du strikke sammen. Så jeg skal vise dere den fletten og den kanten, og så skal jeg vise dere hvordan du kan strikke vrangt uten å strikke vrangt, men strikke tilbake. For vanligvis så strikker vi jo tilbake på vranga og strikker vrangmasker hele veien. Men det som ofte skjer, og det ser du, det har skjedd her sånn, skal jeg vise deg, er at jeg strikker løsere når jeg strikker med vrangmasker. Sånn at her så er masken større enn de er over og under, fordi her er det godt, jeg har glemt å konsentrere meg, og så har masken blitt litt stor. Og det skjer ofte når du strikker frem og tilbake. Så en måte å unngå det på faktisk, er å strikke på retta tilbake, og jeg skal vise dere hvordan dere gjør det. Men la oss ta den fletta først. Så skal vi se. Nå har det seg sånn at jeg strikker frem til fletta her, sånn, og så en vrang, for denne fletta har en vrang igjen først. Og så tar vi, nå så skal du jo, ikke sant, her så skal de to første settes på en flettepinne, og så skal de to andre strikkes, og så skal du strikke de på flettpinnen. Men du trenger ikke å bruke flettpinne. Som du ser så vridde jeg her i fletta for veldig kort tid siden, sånn at egentlig så skal jeg ikke vri nå, men jeg gjør det likevel, bare for å vise dere. Så det jeg gjør når det bare er, altså jeg gjør dette her når det er fletter med to masker, og jeg gjør det når det er fletter med fire. Det hender at jeg gjør det med seks masker også, men det varierer litt. Så her da, så skal fletten gå den veien over. Så da tar jeg de to første, jeg slipper av de fire maskene, som det her, så de er helt løse. Så stikker jeg den høyre pinnen inn i de to bakerste maskene. Og så stikker jeg den venstre pinnen inn i de to første maskene. Sånn, ups. En gang til. Og så løfter jeg de to maskene der over. Ser du det? Da er jeg vridd. Og så strikker jeg de fire maskene. Så må jeg ta opp dette her etterpå, men akkurat nå så skal jeg vise deg hvordan det gjør sånn. Da har vi laget, og så strikker jeg en vrang, for den omgås med, den har en vrang på begynnelsen, den på slutten. Og hvis du ser her nå, så har jeg laget, nå er den vridd, den veien. Så må du ta, hvis du skal ha vridningen den andre veien, sånn som det er på begynnelsen av pinnen, så legger du den motsatt foran og bak. Men det er en måte å gjøre på, uten at du bruker støttepinne. Så er det sluttstykket her, eller den enden, og det er, hvis du ser her, så blir det ikke noe knuter, det blir en veldig pen, rund, avrundet kant. Og måten jeg gjør det på, er at når det er to masker igjen, så vipper jeg tråden foran arbeidet, sånn. Så tar jeg de to siste maskene, jeg strikker de ikke, men jeg bare løfter de over på venstre pinnen, sånn som det. Og så ligger tråden foran arbeidet, sånn. Så snur jeg arbeidet, som om jeg skulle strikke tilbake, for det skal jeg jo, men jeg skal vise deg hvordan jeg gjør det. Og så, når jeg nå har snudd, så strikker du bare vanlig. Når du gjør det, så for så vidt så mister du en maske i hver side, så hvis det er de to maskene som du da mister er avgjørende, så legger du bare på en maske
når du begynner nederst. En på hver side. For den ene masken forsvinner foran, og den ene masken forsvinner bak. Ser du? Så det sånn at når jeg skal vise deg den nye teknikken nå, så synes jeg den litt vrien når jeg innimellom må strikke flett, vrangmasker. For hvis jeg snur arbeidet nå, så vil det jo være der hvor du ser de rette, de som så jo de vrange. Så jeg strikker bare over... Jeg stikker over den flettedelen, og så snur jeg arbeidet tilbake til retta, og så vrenger jeg det, sånn at jeg får rettsiden ut. Så. Nå skal jeg vise deg. Så, i stedet for vanligvis nå, så vil jeg strikke et vrang tilbake. Men hvis du strikker mye, så er det å strikke vrangmasker, det for det første så har du da dette med ujevnheter, som jeg snakket om i begynnelsen. Og så er det noe med at å strikke vrangt, det drar litt på. Det kommer litt an på hvordan du gjør det, men jeg har en teknikk som gjør at det går litt utover håndleddet mitt, så noen ganger så trenger det litt pause. Og dette her er, det går ikke så fort som når jeg strikker jo kontinentalt, og det gjør vel de fleste av dere nordmenn som ser på dette her. Det går ganske fort når vi strikker, ikke dette, for for meg så er det veldig viktig at strikking ikke noe for konkurranse. Men det går ganske fort når vi strikker, kontinentalt. Så når du strikker den, det som jeg viser deg nå, det tar litt lengre tid. I hvert fall til du blir kjent med teknikken. Men det er en alternativ som kan vise seg at du får jevnere strikk på rett og vrang omgangen. Og at du får lettet litt på trykket på håndleddet. Så det du gjør, er at du stikker pinnen inn i baksiden av masken. Den neste masken skal strikkes. Nå skal vi strikke den, og da tar du den inn på baksiden. Så vipper du den tråden der. Jeg har den på tråden på høyre aksel, som jeg skal strikke vanlig. Vipper du den over venstre pinnen, og så drar du masken over tråden og slipper opp. Ser du det? Så gjør du det samme. Inn på baksiden. Det litt viktig at du tar den på baksiden. Så vipper du tråden over, sånn. Så slipper du, drar du masken over tråden som du har vippet over strikkpinnen. Inn. Vipper over. Når du får av farta, skjønner du, så går det ikke så gærent, egentlig. Så. Det er bare at du må bli vant til det. Det du må huske på, er dog, og dra etter hvert som du kommer bortover, sørg for at strikketøyet blir dratt nedover, for ellers kan det bli for stramt, for når du samler maskene her sånn, og strikker flere og flere over, så blir strikkingen din veldig stram. Men når du drar den utover, så sørger du for å ha nok rom mellom maskene, og det vil si, da blir det litt ekstra, en ekstra millimeter eller to med tråd. Så her, så nå skal jeg strikke meg tilbake hele veien på den måten her. Det her var da dagens lille skravlings med noen triks på veien. Og så får du prøve den når du føler at du har lyst. Fordi det her er bare litt sånn for moro. Men som sagt, det er ikke helt... det er ikke helt bare for moro. Det er faktisk noe i det. Og strikke den måten der. Fordi hvis du ser etter nå, så ser du at hodleddet mitt på høyre hånd, det er svært litt i bevegelse. Det bare ligger og venter på at venstre hånda og tommelene skal håndtere selve strikkingen. Så ser du at jeg bruker tommeren til å holde trådene på plass. Akkurat som jeg ville gjort når jeg på venstre side, når jeg strikker, jeg bruker alltid tommeren som sånn trådstopper når jeg strikker. Og så her må jeg bare passe på at jeg får det nedover. Ok, så bruk det, test det hvis du har lyst, og liker du det, så har du lært noe nytt som du kan bruke i strikkingen din. Ha en strålende dag! Det her er Anne Merete, og ja, gå og strikk litt magi i dag.